Det är torsdagen och vi är klar. Vi har bickat över i mars. Och bra det, syns jag i alla fall. Lite mer vår ute, som det kom lite sån kulde nedover från det höje nord. Men det får vi tåle, sån i mars. Så det, men det går i alla fall framöver. Och så är det onsdag, ja. Och vi ska smaka lite ost igen och vi ska tillbaka till Norge. Vi var när i Frankrike förra veckan och vi är tillbaka i Norge som sagt. Vi ska till Lesja. Och till Avdem gashysteri. Det var det första hysteriet jag var och besökte, tänker jag. En kväll onsdag för skärtorsdag, alltså påsk och för en god del år siden. Jeg husker ikke når det var, men det er ganske lenge siden. Så det og siden det så har jeg kanskje hatt en slags distant relasjon til Avdem og ostene, så jeg tenkte det var på sin plass å smake litt av de. Det er jo ikke et ysteri som på en måte står fremst og roper høyst. De er ganske små låtene som kanskje er sjaværinger sånn, generelt. Det vet jeg ingenting om, men jeg har kanskje en slags oppfatning av det. Men de gjør det veldig bra, og de har god distribusjon, og de har gode oster. Så all ære til de for det, og de er ganske innovative, bare se på for eksempel Avdems bue som jeg er innom hver gang jeg sveiver forbi på Lesja, hvis de er åpne da. Så som regel litt sånn inkognito, så bare innom og ser og handler litt liten grann, og så drar jeg videre, uten å gjøre noe ut av det. Så i dag tenkte det var på tide å smake av dem osten, så kan vi nå se hva er det vi har her da, hvis vi får det litt sånn mye lys her i dag. Ikke sikkert det de syns så godt, men det her er mor Åse. Det er den som er yngst av de. Det er Fjelldronning. Det der sleit jeg med sist også. Fjelldronning, det var vel den de begynte med. Og skal ikke liksom, sånn det mulig, jeg tar feil, men for meg er det den som på en måte står for å ha vært lengst. Og den yngste, eller den nyeste, det nyeste tilskuddet, det er da den her som er Bufast. Og den er også da den som er lagret lengst av de. Så rundt 1,5 måned på modningslagret for mor Åse, 4 måneder for Fjelldronning, og så har de en som er modnet 8 måneder, som da er vellagret. Og så Bufast fra 1 år til 15 måneder på den. Så disse to første, altså mor Åse og Fjelldronning, de er sannsynligvis pakket på ysteriet, og bakken pakket på ysteriet, så de vet hvor gamle de er, for der står det da, fantastisk, ysterdato, og for mor Åse var det den 16. i november, og da er vi jo desember, januar, februar, 3,5 måneder av eden, så 2 måneder siden, liksom sånn. Det står ikke noe om pakkedato, det er for så vidt greit nok at de ikke gjør det. Så er det en, som jeg har sagt utallige ganger, for meg er det mye viktigere å vite når osten var ysta, for da kan jeg ha en formening om både utvikling og liksom sånn, og lære litt av det, hvordan er osten etter så lang tid, i stedet for en bestførdato, det er selv på sett og vis ingenting. Annet at det er en mer og eller mindre subjektiv dato som er sagt. Og så er det da Fjelldronning, den er ystere 9. september, så da er vi snart på 6 måneder og med noen få dager nær. Siden den var ysta, så har den vel da vært i distribusjon da, en stund også.
Og så er det da Bufast som jeg ikke vet når, for den er da butikkpakka, og da forsvinner samme ting. Så dessverre. Så selv om jeg vil tro at det er informasjon som følger osten fra ysteriet. Så på et faktaark. Så, men ok, jeg vet ikke. Så sånn er nå det. Moråse, altså, eller for å si det sånn, alle disse tre er kittmodne oster, altså de har vasket skorpe, og blir vasket og snudd sånn andre tredje par dager, perioder, så litt sjeldnere, litt sånn, og du merker det. Den der er ikke sogen, men den her... hvis vi gjør sånn da. Ja, sånn. Her, den skorpa er litt sånn klissete. Og klemmet, hvis du ser på... Ja, det blir ikke klart. Det er liksom sånn her da. Nei, får ikke på. Her sitter igjen litt sånn, altså litt sånn rødkitt lukt på. Den her er mye tørrere. Den er litt mer sånn alpeaktig. Litt sånn fuktig, men ikke at det sitter så mye på fingrene. Og den her også er faktisk ganske tørr. Så det er Fjelldronning som har en på en måte mest sånn rødkittaktig skorpe, da, selv om de alle er det. Så. Altså, i utgangspunktet da, så skal jo liksom sånn disse ostene, hvis vi tenker alder, så skal jo da være den mildeste som er morose, og deretter så kommer Fjelldronning, og så Bufast til slutt da. Men det får vi nå se litt på. Jeg skal smake litt mer på de i morgen og føre de inn i Academy of Cheese's skjema, sånn at jeg har det for senere. For Academy of Cheese kurs og litt sånn, for å ha litt referanse, og da er det også greit å vite der hvor gammel osten er, for at det kan gi meg en referanse til neste gang jeg smaker, om det er noe forskjell. Snedige greier, fine greier. Har bare ost i dag, har ikke kjeks, har ikke drikke, annet enn litt vann, og så i dag er det en tur å regne ost. Så liksom sånn. Det er jo bra tilgjengelige oster. Jeg har kjøpt alle tre på Jakobs på Majorstuen. Så det var ganske skitaløst. En del har, ja, kanskje den mest vanlige er vel Fjelldronning. Og så får man kanskje litt her, og det mulige andre også har alle sammen. Det vet jeg, men jeg visste at det der var de, så da var det veldig enkelt, også i forhold til hvor jeg bor. Så sånn er det, men du finner disse ostene i en butikk nær deg, hvis du har et supermarked med et visst utvalg. Det kan nok variere litt avhengig av butikken og de ansatte, og hvor interessert de er i ost, tror jeg, i hvert fall. Min hypotese. Det er jo kun vasket i saltvann, saltvannsoppløsning, og for så vidt inspirert fra Frankrike, halvfast ost, jeg vet ikke helt hvilken, men det kan jo være litt sånn forskjellig, det. Så forholdsvis vanlig ostetype. Halvfast ost, sånn, det her er jo flott med, nydelig duft her da, regnduft, litt sånn gjærduft på den, brød kanskje, ville man sagt hvis det var champagne, sånn litt finere måte å si det på, jeg synes det lukta, dufta, nydelig. Den er mild, den er det, men den er jo i slik forfatning at den er veldig fin å skjære med ostehøvel og legge på brødskiver, så har du en ost som har litt mer sånn smak å gi enn en kanskje sagt vanlig gul ost da. Veldig sånn fin og kompakt, og ikke mye
boble eller hull her, kanskje antydning til litt inni der. Men ja. Ja, det var godt. Og fylle så fint. Altså, det er nok det her med munnfølelse. Det er jo liksom sånn mouthfeel på engelsk. Det er noe vi bruker når vi beskriver ost. Og så sitte lenge. Veldig mild. Fin balanse. Men sitte veldig lenge. Å, det er nydelig. Ja. Nå spiste jeg skort på også her, så det trenger ikke nødvendigvis du å gjøre. Det er ikke noe gærent i det. Kan av og til gi litt sånn bittert preg, så du må ikke det spise skorpa på en sånn ost, så det ikke, trenger ikke det. Nå hopper jeg over det. Og smelter, er så kremete, smelter i munnen. Det er så fint. Litt sånn sandete, altså det er ikke noe gærent i det. Bare litt sånn tekstur inn i all kremen. Og fyldig. Den er jo laget av helfeit melk, altså få melk da, for oss vanlige dødige. Men altså, melka som den er, i motsetning til Bufast, der man har skumma av litt av fløten, slik at den er ikke laget av så feit melk. Og det er for så vidt ikke uvanlig det i forhold til alpeoster. Det her er jo en alpetype. Så og det hjelper jo på lagring. Så det, de lagrer godt når de er bedre, kan man jo si. For mye fett og for lang lagring er ikke nødvendigvis en god kombo, alltid. Så er ikke det at det ikke trenger å være. Så skal jeg smake på den er sånn halvfast den også. Fjelldronning. Mild duft. Altså, jeg synes Fjelldronning også er en mild ost. Det er en del som er uenig med meg i det. Men jeg synes den er en mild type. Til å være sånn en halvfast ost med rødkitt. Så jeg synes det fortsatt den er mild. Men veldig flott duft her. Og mer smak i den. Litt andre. Det var en eller annen sånn som smak her som fløy forbi veldig flyktig. Og så greier på en måte ikke å hente det opp. Jeg har forsovet det samme kremete som morose. Den er litt tørrere i munnen enn morose, og det er ikke unaturlig i og med at det er en eldre ost. Men fantastisk fin smak. Litt mer animalsk, hvis vi skal bruke eller fjøs, da, som jeg synes det er et bedre uttrykk. Det er jo en gasjost, det her. Det skal jo smake av opprinnelsen, altså terroir. Terroir er jo både, altså kall det gjerne beiteavtrykk da,
Men det er også hva som skjer i ysteriet. Like mye som terroir er vin, er dels vinmarka og jordsmonne og hva det er og hvordan det er vente og i forhold til sol og druetype, selvsagt. Men også hva som skjer i kjelleren når man lager vin. Så terroir er liksom ikke bare jordsmonne eller beiteavtrykk som vi sier. Og det er jo det fine i forhold til at det er ysta av råmelk, da får du med deg det avtrykket der av alle de naturlige bestanddelene som er i melka, de blir med videre og setter preg på. Og amerikanske forskere sier at 20-30% av smaken i en ost, den kommer opp for dette beiteavtrykket. Hva er det i dette tilfellet kua har spist, og hvordan er noe forholdet på lesja? Det er jo høyt oppe. Sånn, så, og det gir forskjellig melk, forskjellig ost, fra for eksempel det som er det som har beita i fjørstenen i den andre plassen. Men sånn er det, og der har du liksom sånn et mylder av variasjoner. Jo, det er for fransk, men det er litt sånn flinke med å definere forskjellige typer ost. Altså, er det en høyfjellsost, er det en lavlandsost, er det en sommerost, er det en vinterost? Er fôret høy, er fôret gras? Og liksom sånn, der er de litt flinkere enn oss, må jeg bare innrømme. Så det skal de ha. Liksom sånn. Så, men ja, det var to ord om terror. Hvis dere også har spørsmål av dere som er, så må jeg gjerne stille dem, så skal jeg prøve å svare på dem på direkten. Det er ikke sikkert en greie. Så det. Den her er en forholdsvis ny ost. Ja, noen år er det jo, siden det er just den første gang. Det gjorde de sammen med konsulent. Der var vel Maria Ballhaus fra Sogn Jord og Hagbruksskole. Hun er tysk, hvis ikke tar helt feil, men jobber der, i hvert fall delvis, er fantastisk flink med ost, og kanskje hun har laget den beste gammel osten jeg noen gang har smakt på kurs på skolen i Auland for noen år siden. Det var liksom sånn, jeg har vært særdeles skeptisk til gammel ost for det, men det var noe spesielt. Det må jeg innrømme. Så jeg er mye mer positivt til gammel ost. Pultost har jo lært meg å lese det, og like. Det har de også på Avdem. Så det er bare å smake. Så det her er alpetype. Helt kompakt. Her er det ingen liksom sånn bobler. Litt bitter duft av skorpor, det er ikke noe uvanlig det. Annen konsistens, mye fastere. Magrere, det kjenner du med en gang. Mye trådere i munnen. Litt sånn fibkorn i knusp. Her var det mer smør, sødme. Ja, veldig alpe. Det må jeg si. Den er litt bedre. Kanskje den beste norske alpetype. Ja, det synes jeg. Det er en stund siden jeg har smakt den. Jeg smakte på en av de første batchene de hadde laget, for det var tilfeldigvis at de da fikk over lesja, og så var jeg innom Avdemsbura, og så liksom sa han, og så sa jeg, ja, du kom en dag for tidlig, for i morgen skal vi smake på den første. Og så, det var dumt da. Og så ringte hun ned til herr og fru, og så, ja, kom ned, og så smakte vi på den. Den hadde litt sunst i noe selv da. For mye salt i seg. Det har de helt tydelig justert. Den er fantastisk fin balanse.
Og her er det mye til sånn saltstikkende. Her er det sødme og... Løp og kjøp, så vi tar alle tre. Folkens, det er godt. Ja, nei. Det er bare å dra på tur for å kjøpe ost. Ja, jeg må ha mer av den der. De andre har jo spist mye oftere enn akkurat Bufast, for den er det ganske god stund siden jeg har smakt. Så det var, ja, det var gøy. Ja, må ha litt til det. Så. Det blir litt salig her. Ja, nei. Vi må avslutte. Neste vike. Da tenkte jeg at da skal jeg... Kanskje jeg har et par oster, men i alle fall skal jeg ha en. Og det er en som... Ja, da skal vi sørover, da skal vi til Middelhavet. Og til Korsika, Ildepoté, altså den vakre øya. Og der lager jeg en fantastisk ost. Jeg synes den er ganske god. Til tross for at den blir laget på en slik måte, ikke helt sånn enig i. Altså at det er fordi det er så mye krydder på skorpa, jeg er ikke glad i sånn tilsetning, nei. Men det er noe sånn, men akkurat den, for den... Ja, det er flott, Marit, det er bare å sveive bort til Avdems bua og handle og helse. Så det er fort gjort. Det tar 20 minutter fra bolig. Så gjør det. Det er vel å avspore meg her. Det er en ost som heter Pré d'Amour. Brin d'Amour, altså, som er halvfast. Nå burde jeg ha klart for meg at det er sau, og det er det nok. Så får en sånn fin smak av disse krydder da, som jeg er veldig fascinert av. Og jeg må bare ta det forbeholdet at jeg får tak inn. Men det regner jeg meg at jeg gjør. Så til dess, ha en fantastisk vike. Hold avstand. Ikke glem noe alle disse her sånn råda og oppførsel og adferd og liksom sånn, og kutt ut og gå på fest og alle mulige sånne ting. Vask hendene, hold avstand, bruk munnbind i det hele tatt. Så kommer vi oss gjennom. Et par måneder igjen, sier de. Vi får se. Så det. Men til dess, ha det så godt da.